Regjeringen utsetter å legge frem planen for hvordan Norge konkret skal nå klimamålene for 2030. Norge har aldri nådd noen klimamål, og i fjor høst samlet opposisjonspartiene seg om å kreve en plan for hvordan norske klimagassutslipp skal kuttes med 55% innen 2030. Planen skulle komme i vår, men hva har skjedd, Mathilde Tybring-Gjedde? Du er energi- og klimapolitisk talsperson for Høyre. Det er et godt spørsmål, spør jeg deg. Hele opposisjonen, altså for Rødt og FRP, samlet seg om å kreve at man skulle få en klimaplan til Stortinget. Nettopp fordi at man egentlig begynner å bli noe lei, men også bekymret for at det er så stor avstand mellom klimaretorikken til regjeringen og de realitetene man ser på bakken. Og det næringslivet særlig trenger for å kunne ha forutsigbarhet i en så stor omstilling, det er at de må ha nok nett, de må ha nok kraft, og så må man ha en troverdig klimapolitikk å forholde seg til, som er forutsigbar og gode rammevilkår. Og med denne regjeringen så har de fått det motsatte. Ja, men regjeringen vil si at de både har planer og politikk, og vi kommer antagelig snart til å høre om Grønn bok, hvor de rapporterer og planlegger for arbeidet med å nå disse målene. Hvorfor er ikke det tilstrekkelig? Altså, Grønn bok forutsetter en rekke tiltak som verken er utredet, finansiert eller vedtatt, og kanskje viktigst av alt, Grønn bok forutsetter at vi har nok nett og nok kraft til å nå klimamålene. Og det er jo realiteten der ute, viser oss de stikk motsatte. Klima- og miljøminister Andreas Bjelland Eriksen, først, hvor blir det av denne planen? Jeg skal komme tilbake med å følge opp det anmodningsvedtaket som Stortinget har bedt oss om. Men planen og de tiltakene som vi skal gjennomføre for å nå våre klimaforpliktelser, de finnes allerede. Så får jeg jo lyst til å legge til at det er jo viktig å skille mellom våre klimaforpliktelser og våre klimaambisjoner. Det er to forskjellige ting. 55%-målet, det skal vi følge opp i samarbeid med EU. Det betyr at vi må kutte noen utslipp her hjemme, og noen utslipp kan vi kutte i samarbeid med landene rundt oss. Det er det Grønn bok viser helt konkret allerede hvordan vi skal gjøre, og ikke gjennom om Grønn bok som et magisk instrument i seg selv, men gjennom de tiltakene som pekes på i den boken. Grønn bok er liksom vanskelig å forholde seg til, tror jeg, for veldig mange lyttere og seere. Her snakker vi om en helhetlig plan som Stortinget har bedt om. Hvordan konkret skal man nå målene? Hvorfor er den utsatt? Nei, men planen, den finnes jo i utgangspunktet allerede, for hvis du slår opp i Grønn bok og leser på det som står inni der, så beskriver jo den både framskriving av hvor vi er på vei henne i klimapolitikken, og hvilke tiltak vi ønsker å gjennomføre for å kutte utslipp i årene fremover. Og framskrivningen, den sier jo at de kuttene som må skje i Norge for at vi skal klare den forpliktelsen som har meldt inn til Paris, de klarer vi faktisk å gjennomføre, og det er gjennom mange grep, for det er både store og små tiltak som skal til. Allerede finnes det, kan du bare overføre det i et nytt dokument og kalle det klimaplanen som Stortinget har bedt om det? Ja, men vi skal følge opp alle anmodningsvedtak som Stortinget gir oss i oppdrag å gjøre på en skikkelig måte, men vi legger altså fram en årlig revisjon av den planen som Stortinget har full anledning til å være med å diskutere, og planen vår finnes, og den viser hvordan vi skal kutte ut. Ok, jeg skjønner, men hvorfor er planen utsatt? Når kommer den? Vi følger opp anmodningsvedtak fortløpende til Stortinget, så vi skal legge frem en klimaplan til Stortinget. Vi kommer til å legge frem en ny klimastatus og plan for Stortinget ganske snart, og det viser hvilke konkrete tiltak vi har tenkt å gjennomføre i klimapolitikken frem. Hvorfor skal man drive dette dobbeltarbeidet, Tybring-Gjedde, med å både bruke masse tid og energi på en klimaplan når man har mye av det samme i denne grønne boka? Altså, nå ble jeg ganske forvirret av hva statsråden sier, fordi det som var vedtaket som alle partiene i opposisjon gikk sammen om, altså fra Rødt til FRP, det var jo at man i løpet av våren 2024 skulle legge frem en helhetlig klimaplan som viser en mer troverdig vei for hvor man skal nå klimamålene. Og det handler nettopp om at når Miljødirektoratet sier man trenger 34 TWh med mer kraft, altså nesten en 20% økning i vår kraftproduksjon, for å nå klimamålene, og vi ser at regjeringen har gitt konsesjon til 0,3 TWh, altså en promille av det man trenger de siste tre årene, så viser det seg at realiteten der ute er noe helt annet enn det regjeringen sier. Og det er bakteppet for at regjeringen ba om å få da en helhetlig plan som både viser hvordan man skal kutte i sektor etter sektor, men også hvordan man skal sikre at man har nok kraft og nett for å kunne nå målene. Og det har jo ikke regjeringen levert. Hvis planen til statsråden er å nå det nye innmeldte målet til FN ved kjøp av klimakvoter i Europa eller utenfor Europa, så er det helt legitimt, men da må man være ærlig om det, og det har det ikke vært frem til nå. Jeg har respekt for at Høyre er forvirret i klimapolitikken. Det fremstår det som at de har vært lenge. Jeg var overrasket når Erna Solberg... Hvorfor har du respekt for det egentlig? Jo, jeg har respekt for at det er komplisert med klimapolitikk og hvilke mål vi faktisk har. Men vi må skille, som sagt, mellom mål og ambisjoner. Og når Erna Solberg ikke rakk opp hånden på spørsmålet om vi kom til å nå våre klimaforpliktelser i fjor, for eksempel, så er grunnen for at jeg er overrasket over det
at man har et veldig tett og nært samarbeid med EU, konkret om hvordan vi skal klare å kutte de utslippene som vi har forpliktet oss til, og hvordan vi skal følge opp med de tiltakene som trengs for å få det til. Og det har vi beskrevet over lang tid. Det står åpent og ærlig. Alle tiltakene vi har tenkt å gjennomføre for å få til det sånn i praksis. Og så viser Tybring-Gjedde til Miljødirektoratet for eksempel sin rapport, som sier noe om klimaambisjonen vår, som er omstillingsmålet at vi skal klare å kutte 55%. Altså det vi skal gjøre i Norge? Ja, en ambisjon om å klare å egentlig gjøre hele den forpliktelsen som har meldt inn til Parisavtalen i Norge. Men det er noe mer. Det er ikke klimaforpliktelsen vår. Det er en ambisjon som vi skal strekke oss etter på toppen. Og der er vi ikke helt i mål, men vi er samtidig ikke sånn milevis unna. I Grønn bok så viser vi at vi skal kutte 18 millioner tonn årlig av Norges utslipp i 2030, sammenlignet med 23 millioner tonn som ville vært 55%. Og når du tenker på at det er opp fra omtrent ingenting før denne regjeringen tok over, så er det faktisk ganske bra med tanke på det å få fart i den omstillingen som vi trenger å se i norske økonomien. Men et øyeblikk, Tybring-Gjedde, for hvis jeg forstår kritikken riktig, så handler det vel om å se helhetlig på altså, hvor mye skal elektrifiseres, og da trenger man mye mer strøm. Jeg vet ikke, står det i Grønn bok? Står alle disse altså, sammenhengen mellom alt skattepolitikk og landbrukspolitikk og energipolitikk, og hvordan dette henger sammen med hvordan Norge skal nå disse forpliktelsene og målene? Vi ser alle sektorer i en sammenheng i Grønn bok, og beskriver for eksempel målrettet satsinger innenfor enkelte sektorer, som vi peker på som særskilt viktige. Og så er ikke Grønn bok ferdig. Det skal vi jo være ærlige om. Det er et dokument som må videreutvikles og forsterkes over tid. Men det er litt rart at Høyre bruker så mye tid og krefter på å kritiseres for å ikke legge fram et dokument. Det viktige her må jo være hvilke tiltak er det faktisk vi skal gjennomføre for å nå klimaforpliktelsene våre. Der har vi styrket Enova med 150%. Vi har fått på plass en ny støtteordning for industrien som skal bidra med 40% til klima- og energitiltak. Milliarder av kroner. Vi har sørget for at vi for eksempel trapper opp CO2-avgiften år for år, med tanke på det som var utgangspunktet mot 2000 kroner per tonn i 2030. Så hvilke av disse tiltakene er det egentlig Høyre er uenig med? Hva mer er det de vil gjøre i klimapolitikken? Det hadde jo vært en mye mer... Oi, nå åpnet du en veldig stor boks. Håper jeg ikke ramse opp for mye da, Mathilde Tybring-Gjedde, men du kan jo svare på det grunnleggende her. Ja, her kan jeg svare på mye, bare for å ta det første som statsråden nevnte, nemlig hvem som rakk opp hånden om man trodde klimamålene skulle nås. Det var jo bare Jonas Gahr Støre som rakk opp hånden, til og med Vedum, altså regjeringens egen finansminister, tror ikke at man når klimamålene, selv om hans klima Nå snakker du partilederdebatten i Arendal i fjor, for alle som ikke husker det. Mm. Absolutt. Og så i tillegg så kommer til konkrete politikkområdene. Ok, la oss ta to, både energipolitikken og klimapolitikken, for dette henger sammen, til tross for at Grønn bok ikke lager den sammenhengen. Tar du energipolitikken, så er det ingen tvil om at du må få ned saksbehandlingstiden hos NVE. Det tar over et år for et småkraftverk å få tildelt saksbehandler i NVE. Det er et kjempenorm utfordring. Skal man få mer kraftproduksjon raskt? Og det andre man kan nevne er å få et moderne regelverk for solkraft, for å få mer fortgang i arbeidet med energieffektivisering, og ikke minst for næringslivets del, så handler det om å ha forutsigbare rammevilkår, og ikke skatteendringer over natta, som har skapt uforutsigbarhet for fornybar kraftproduksjon. Men er det ikke viktig at de bare gjennomfører på det, i stedet for å drive og bruke tid på å lage en plan for det da? Jo, men det, poenget her er jo at dette her gjøres jo ikke. Og jeg synes også det er liksom problematisk at man skal gjennom en så stor klima- og energiomstilling, og så velger regjeringen nesten knapt å legge frem et eneste tiltak, et eneste forhandlingsdokument for Stortinget i løpet av 4 år, på en så viktig sak, i en tid hvor vi ser at det er særlig mangel på kraft som kortslutter klimaomstillingen. Og bare for å ta et eksempel på det da, senest i dag, så ser man at Yara er ute, skrinlegger planene for elektrifisering av ammoniakproduksjon på Herøya, nettopp fordi man mangler kraft og nett. Og rett før sommeren så kom NVE og sa rett ut at mange industriprosjekt og klimaprosjekt kom til å bli skrinlagt eller utsatt på grunn av mangel på kraft. Og da skal jeg ønske regjeringen på at det kom litt sånn, hadde litt edruelig tilnærming, kom til Stortinget og sa ok, vi må sette oss ned, her kommer vi med en klimaplan, ser det i sammenheng med energipolitikken, og så må vi forhandle om ganske viktig grep vi må gjøre innenfor transportsektoren, industrien, for å kunne nå våre klimaambisjoner. Jeg tror vi skal komme tilbake til Yara sånn forhåpentlig i en annen sak, men til slutt da, Bjelland Eriksen, altså, hvordan skal vi stole på at dere kommer i mål med klimamålene når dere ikke engang klarer å levere planen dere skulle levere innen tiden? Men vi leverer en klimaplan hvert eneste år til Stortinget, ulikt det den forrige regjeringen gjorde, og den har Stortinget full anledning til å diskutere og ta stilling til. Og så er jeg enig med alt
Mathilde Tybing-Gjedde sier knyttet til raskere saksbehandlingstid. Det er jo bakgrunnen for at denne regjeringen har bevilget mye mer til saksbehandlere i NVE, for eksempel. Og vi har store grep som vi må gjøre innenfor energi, og jeg håper vi kan finne felles enighet om det. Men jeg hørte ikke Høyre peke på ett eneste konkret klimatiltak. Okay. Og det er egentlig ganske interessant. Der har ikke Høyre noe troverdig klimapolitikk. Okay. Vi har på helt andre områder. Den første satsingen som kom når Mathilde Tybing-Gjedde ble ny klima- og energipolitisk talsperson fra Høyre, det var mer olje- og gassleting i et felt som alle egentlig har sett bort fra. Så dette er et rart. Ja, da får du 10 sekunder, Tybing-Gjedde. Vi har foreslått et større punkteslippsprogram for industrien. Vi har foreslått et større satsing på tungtransport. Nei, det har du ikke. En større satsning på tungtransport for elektrifisering av tungtransport. Jeg bare skal feide dere ut. Ja, men jeg tror Bjørn Eriksen hadde utnyttet tiden her på slutten. Ja, det er kjente triks. Takk skal dere ha, begge to, Mathilde Tybing-Gjedde fra Høyre og klima- og miljøminister Andreas Bjelland Eriksen.